Hola amigos, her er en ny videoblogg fra Merida. Det har vært stor interesse for disse videobloggene mine, de tre stykkene som jeg lagde om bobilferien vår. Og noen har ment at jeg burde lage sånne videoblogger hver dag. Det tror jeg ikke jeg klarer, for det må jo være noe å fortelle om også. Men sånn en gang i uken eller to så skal det vel være mulig å få gjort det. Ja, siden vi kom tilbake fra ferien, så må jeg si at det været i Merida har ikke vært det aller, aller beste. Det har vært en god del veldig kraftige regnbyger. Og i går regnet det vel kanskje ikke noe særlig, men det var mye skyer hele dagen. Men i dag så har solen definitivt kommet tilbake, og nå er det tilbake igjen til sånn normalt augustvær. I morgen da kommer det også en hetebølge til Merida, så vi har tenkt oss på en helgetur til fjellbyen Guadalupe. Det er jo den lille byen som vi liker så veldig godt, og den campingplassen som vi liker så veldig godt. Guadalupe er en veldig trivelig plass. Det har også åpnet en ny karaoke-restaurant i Guadalupe. Den har vi aldri vært på før, men det blir vel nå i løpet av helgen et førstegangsbesøk. I løpet av denne uken nå så har jeg fått reparert sykkelen min og foretatt en total overhaling på den. Det ble ganske dyrt, sier Endre. Jeg blir alldeles sjokkert over priserne hver gang, enten det gjelder bil eller sykkel eller installering av stereoanlegg i bil, eller uansett hva de skal ta betalen på, så blir jeg ganske sjokkert hver gang. For det er nesten gratis. Jeg betalte 16 euro for det hele da, og det inkluderte et nytt pedalsett. Altså, jeg tror ikke du hadde fått pedalsett av den kvaliteten for det noen gang. Her monterte de det og hadde fullstendig overhaling på absolutt hele sykkelen, på bremser og gir og det hele. Så nå føles han som en helt ny. Og det skal jo bli godt å ha en sykkel som føles ny når vi skal sykle opp de bratte bakkene til Guadalupe, for der er det virkelig bratt. Vi drar i morgen tidlig, og det gleder vi oss veldig til. I Guadalupe er nett sånn, så som så, så er det ikke sikkert at jeg klarer å lage noen videoblogg. Det får vi se på. Og så må jeg jo selvfølgelig også ha noe interessant å fortelle. Da. Det er ikke bare avhengig av nettet, det er også avhengig av at vi har opplevd noe. Men det skal vi nok gjøre. Vi har tenkt oss ut på mange fine turer. Det er blant annet en sykkeltur til en av nabobyene vi har planlagt. Så vi får se. Det skal bli kjekt i alle fall å komme seg til den byen vi liker best, nest etter Merida. Merida er selvfølgelig favoritten, så kommer Guadalupe på annen plass. Og hadde det ikke vært at byen ligger så høyt oppe i fjellene, at det er kaldt om vinteren, og er det kanskje litt vel bakket også, da, så kunne vi godt tenkt oss å bo i Guadalupe. Men Merida er det beste boalternativet. Guadalupe er veldig kjekk å reise til om sommeren, når det av og til blir litt for varmt i Merida. Men Guadalupe er, som Endre sa i bakgrunnen her, definitivt for kaldt om vinteren, ja. Altså, vi har låget på campingplassen der i slutten av november og opplevd minus 5 grader. Og det var altså i slutten av november. Campingplassen i Guadalupe stenger 1. desember. Og har stengt til 1. mars, på grunn av at det rett og slett er for kaldt til at det er forsvarlig å ligge på en campingplass i den perioden i Guadalupe. Han innehaveren av campingplassen der, han elsker varme, har vært der et par ganger om vinteren, for det er at selv om campingplassen er stengt, så er jo restauranten hans åpen. Og da har han teipet igjen hver eneste ventil. Ikke noe kald luft skal komme inn til han. Han er ikke noe tilhenger av sånn aircondition, og det er ikke med heller. Vi har ikke nok kjøpt en aircondition nå i sommer, som en sånn såkalt transportabel aircondition. For det at vi endte opp med en temperatur på 35 grader på soverommene, det er litt røyt.
Men bortsett fra akkurat det, så er det jo kjekt med varme da, men alt med måte. Ja, det var vel så langt så jeg klarte å trekke ut denne videobloggen i dag. Jeg håper at noen gidder se den helt til endes. Og så får vi se om jeg kan komme tilbake igjen fra Guadeloupe. Ha det riktig bra!